Karpus, ja. Ja da, du var flink. Ja, du var flink, vet du. Ja, det var det. Ser det ut som den har tatt opp nå. Jeg har vært så flink da, Nix. Ja, var det fuglen lenger der? Var det fuglen lenger? Ja, spennende. Skal vi ta oss en pause? Skal vi gå over til hytta? Sitte ham oppe i trærne her nå, han tenkte å lurte oss. Det er sikkert det, vet du. Som vanlig. Jeg letta den igjen, ja. Bann og drit, altså. Hånd for etter, da. Huff. Slår jo ikke feil. Kanskje det sitter opp noe. Da venter jeg på en del. Satan. I gatan. Det var kul her da. Ja, der kommer vi bra. Det er fint å komme inn her, ja. Ja, det er fint å komme inn her når det regner. Har du lyst på brødskiv? Skal jeg koke meg kaffe nå, men jeg har det ikke.
tatt den inn. Niks. Hæ? Han er en. Han er en, ja. Han er en. Bra! Ja, bra! Bra, Nixemann! Ah, de var flink en hund! Ja! De var flink en hund! Oi, oi, oi! De var flink en hund! Ja! Ja, jeg må ikke helt ødelegge den, da. De må ikke ødelegge den. Er du? Ikke ødelegge den. Takk, takk. Ja, takk, takk. Takk. Ja. Og så skjærer jeg med en fot, da. Ja, sånn, ja. Den, ja, den, ja. Få en fot. I årene.
Endelig fikk du litt betalt for innsatsen din. Endelig fikk du litt betalt for innsatsen din, niks. Det var det. Ja. Bedre være så vidt jeg så den. Jeg har stoppet bra i dag. Der! Skjøy! Ja, ned om deg, niks. Ja, den skal du på. Den var god. Ja, den var god. Sånn, ja. Ja, du var så flink. Ja, du var så flink. Oi, oi, oi. Du ga deg ikke, du. Jeg hadde gitt opp for lengst, da, niks. Det var bra, altså. Oi, ja. Har du lyst på å høre, niks? Det er godt, det skjønner. Bet jo så gærlig i dere fuglene. Fot. Det er som andre som har gått, niks. Lævra. Og ikke minst. Kråsen og hjertet. Nei. Det har du fortjent. Ja, det har du fortjent. Kråsen da. Skal du ta vare på den?
liten mer nå, så... Nei, det er ikke noe jeg tar, det er niks. Det er ikke noe jeg tar. Jeg skjønner ikke du har det, jeg tar. Så her er halsen, den kan jeg få. Da har du fått nok. Da er arena klart det. Brasering.